Jeg skjønner han godt. Det rart for sky man kan bli av å vandre ensom på vidda. Da det ikke rart at man skvetter når en annen fjellfant dukker opp på det minst ventede sted og tidspunkt. Senere får vi høre at vi har vært utsatt for skip. Under spesielle atmosfæriske forhold kan man få inn radiosignaler flere hundre mil unna. Franskmennene vi snakket med befant seg rett og slett I Frankrike. Ja, ja, men vi hadde I hvert fall spennende en stund I vår uvitenhet. Lommelyktmysteriet altså fortsatt et mysterium. Walkie-talkiene bestemmer oss for å sende hjem. Ikke på grunn av skip eller andre underlige opplevelser. Vi bruker dem svært lite, og et par kilo mindre å bære på ikke oss imot. Ta med garn, dere får ingenting på stang når løvet faller, var den klare beskjeden vi fikk av lokalfolk I Tana. Nordmenn kan drive fritt garnfiske over store deler av Finnmark, og her oppe dette like vanlig og akseptert som stangfiske. Ingen av oss definerer midlertid garnfiske som sportsfiske, og vi valgte derfor å fortsette som sportsfiskere med stang. Kall oss gjerne naiv og nostalgiske, det får vi tåle. Spådommen I rådet vi fikk viser seg å holde stikk. Fangstene blir minimale. Den fineste fisken for Trond, en vakker ørret på 3/4 kilo I Beskajauri. At fisken biter dårlig når løvet faller for så vidt riktig, men en mer korrekt forklaring at den kalde høstvinden som feier langs overflata skaper bevegelse I vannmassene og sakte men sikkert senker temperaturen. I grunne viker og elveos blir vannet kaldt først. Fisken får bruke minst energi der temperaturen høyest og trekker naturlig nok ut på større dyp. Først I mellomskiktet, hvor temperaturen noen fattige grader høyere enn I toppskiktet, og senere til bunnskiktet når dette blir varmest. Her det alltid ca. 4 grader, fordi vannet tyngst ved denne temperaturen. Mot Rastigaisa, som I sine 1067 meter over havet Øst-Finnmarks høyeste fjell, får vi turens første snøbygger. Ikke som en idyll av hvite, langsomt dalende krystaller, men som flere gråsvarte, sinte uværsbølger. Vi slår leir umiddelbart. Neste dag blir kald, klar og solfylt. Et utrolig vakkert syn møter oss I det vi myser ut av teltåpninga med morgentrøtte øynene. Himmelen blå, Rastigaisa-toppen dekket av en skinnende hvit snøkrans, bjørkeskogen spraker I rødt, gult og oransje, og bare 3-4 meter unna klukker det friske fjellvann I Darjokka. Dette onsdag 6. september. Hvilken herlig onsdag! Frokosten må selvsagt nyttes ute. Kokesettet plasseres på en stødig plass I lyngen, og snart putter den første kaffekjellen. Vi steker oss lykkelig ut på underlagene. Et knekkebrød med geitost knaser I kjeften. Høstlufta kjølig og står til sidelatende dørgende stille. Likevel dirrer den, takket være sola. Nattas rim forsvinner motvillig fra gropene på marka. Men isen som har lagt seg på småpyttene innimellom elveura, nekter å gi etter for de svake varmestrålene. Jo, høsten her. Den fine høsten, med kaldt, stille klarvær og fantastisk fargeprakt. Ikke den dystre høsten med piskende regn og vindkuler fra nord. Det beste av alt at når det gode høstværet først setter inn, så holder det som regel en stund. Og sånn blir det. Som mange andre fjellvandrere før oss, legger vi turen innom Levajok fjellstue. Vertskapet, Ivar Hauge og Anne-Margrethe Krog, inviterer oss umiddelbart inn på middag. Først kjøttfull lapskaus med poteter og deretter risengrynsgraut med sukker, kanel og smør. Vi langer innpå. Hauge smiler svart for seg selv når vi bruker den samme tallerkenen til både middag og dessert. Han har kanskje vært på fjellet før, han også. Ivar Hauge egentlig litt av en type. Beryktet over hele Finnmark for et mildt sagt innholdsrikt liv. Historiene om hans bravader mange. De nådde oss lenge før vi kom til Levajok. Etter hvert han gått lei journalister som skal intervjue ham, og vi derfor ikke avbildes. Et par timer etter middagen fyrer Hauge opp I badstua, til vår ære.